skjer det brannmann sammen. Ingen er så kjekk og stram. Overalt han kommer frem for å få deg sikkert hjem. Ja, alt det han kan. Brannmann Sam er en altfull mann. Brannmann Sam, du kan stole på han. Stole på brannmann Sam. Hører han alarmen gå, tar han uniformen på. Og da skjer det